Velkomne til den aller siste episoden av Skue Sparebanks julekonkurranse, adventskonkurranse. Det er fjerde søndag i advent. Nå begynner det å nærme seg julaften med stormskritt. Er du sånn som gleder deg veldig, eller? Ja, veldig. Jeg veldig klar for jula nå. Og vi har jo tatt tempen på deg gjennom hele adventstida. Vi vet at julegavene er under kontroll, Katrine, og treet er pynta, og alt er greit. Det er det. Ja. Jeg er klar igjen nå. Så bra. Som vanlig så er det da en bokstavrebus som skal løses også i dagens episode. Og Katrine, du har første oppgave klart. Det har jeg, vet du. For cirka 1,5 år siden så ble Skue Sparebank enda litt større. Vi fikk oss kontor i Hønefoss også. Så da lurer vi på hvilken kommune ligger Hønefoss i? Oppgave nummer to. Du, den er litt kul altså. Det er jo sånn at det er ikke sikkert alle vet hvem de skal ha med seg hjem til jul. Men vår kjære gode kollega, rådgiver Ole Espen, han har løsningen på det også. Og klue i denne oppgaven er en dating-app. Hei, Ole Espen. Hei. Hva brukte du kreditkortet sist? Kjøpte meg Tinder Plus. Oi, hvorfor brukte du kreditkort? Det er tryggere å bruke kreditkort når du handler på nettet, i tillegg til at jeg får gode reklamasjonsmuligheter. Så kan du reklamere på daten, eller? Ja, det hadde vært noe. Nei, kanskje ikke akkurat det, men veldig mye annet. Så gjør vi klar for oppgave nummer tre. Yes, nå skal vi fram til en idrett, og vi skal fram til det norske ordet for denne idretten. Og det er på 8 bokstaver. Oppgave nummer 4. Da må vi ta oss tilbake noen måneder, fordi at i en av Skue-TV-episodene tidligere i år så hadde vi besøk av Jan André Olsen, som jobber i MOT. Og han driver med en sak på dette innslaget her, og klue er en dings som ofte fylles med luft. Kom på jobb. Det er masse der, og så kommer jeg inn på jobben, og så er det ingen som sier hei. Så plutselig så tappes det litt luft, da. Den aller siste oppgaven i dagens rebus, Katrine, den har du kontroll på. Det har jeg, vet du. Nå skal vi fram til et ord som har med noe du får utbetalt når du blir eldre. Det er også noe som de aller fleste bør spare til. Hva er dette? Da er vi kommet til veis ende i dagens rebus også. Det er jo da som vanlig noen bokstaver som skal stokkes i riktig rekkefølge. Det er 5 bokstaver som skal danne løsningsordet, og her er hintet opplagt noe som hører julaften til. Det er det, og når du har riktig svar på oppgaven, så kommenterer du i kommentarfeltet. God jul!